Og hva kan vi? Vi kan lave hits. Yeah, baby. En gang superstjerne, alltid superstjerne. Selv om det har gått mange år siden Aqua la verden for sine føtter, er det fortsatt mulig for Aqua-Lene å komme nesten en time for sent til intervjuavtalen. Men forsinkelsen legger ingen demper på stemningen. Det gjenoppståtte bandet er i kjempeslag. Vi ble så klo. Ja, vi ble så klo. Ja, spesielt jeg, synes jeg. Happy, happy, happy. Ja, ja, vi er veldig happy. Og så går det kjempebra her hjemme også. Birkløvere mener de har lært en del siden sist. Vi prøver ikke å liksom trampe over hverandres grenser lenger. Og, altså vi er fire veldig forskjellige mennesker, og vi har bare en eller annen fantastisk magi når vi er sammen. Og det har vi sånn i løpet av de siste årene lært å sette større pris på. Da. Når Lene nå ser tilbake på soloprosjektet som delvis floppet, ser hun hva som gikk galt. Når jeg ser det nå, så vil jeg det ikke nok. Og det er helt sant. Altså, jeg sto alene, og jeg husker jeg satt i intervjuer rundt omkring, og jeg bare følte meg helt ensom. Det føltes helt feil. Fordi jeg var vant til å ha guttene, og jeg kan ikke engang forestille meg hvordan det må være Britney Spears og sitte i det der greiene der helt alene, og være forfulgt hele tiden. Fordi det er ingen omkring, selv de tetteste personer, skjønner ikke hva som foregår. Men René har sin egen forklaring på hvordan Britney klarer seg på toppen, helt alene. I got a Grammy, baby. You want some food? Ja, men altså, det er jo ikke rart at, det er ikke rart at folk går ned med flagget en gang imellom. Altså, det er noe annet. Britney burde ha gått ned for lenge siden, liksom. Det er en kjempesterk jente. Jeg elsker Britney. Jeg er stor fan. Ja. Jeg synes hun er en av verdens største stjerner. Hvordan er det egentlig å være i et band hvor den ene halvparten er et ektepar? Det er forferdelig. Jamen, det føles egentlig ikke som et ektepar. Altså, synes... Det er jo Søren og det er jo Lene. Det er jo Søren og Lene. Altså, vi er i virkeligheden alle sammen et stort ektepar eller en familie. Altså, det føles ikke anderledes at være sammen med dem nu, kontra før. Altså, vi er jo ret professionelle, når vi arbejder, og når vi arbejder, så arbejder vi. Det er ikke som, vi tænker over. Altså, vi sitter jo ikke på at fange til det. Eller. Jeg tænker helt aldrig på det. When Eminem was just a snack. Med låta Back to the 80s bringer Aqua fram alle de gode minnene fra 80-tallet. Det blir en av låtene fansen får høre på Rådhusplassen i Oslo fredag. Hei alle deilige fans ute i det deilige store norske land. Vi er tilbake. Vi er tilbake med en ny single som heter Back to the 80s og nytt, ja, Greatest Hits-plate. Vi skal spille på Rådhusplassen i dag på VG Top 20, og jeg håper dere ser det. Og ha en fantastisk dag. Ha det bra. Ha det.